Velkommen. Vi skal nå se på en måte å bruke tidpotens på som kalles for standardform. Standardform er en måte å skrive veldig store eller veldig små tall på en litt mer hensiktsmessig måte. Et tall på standardform det ser ut som følger. Det skal være et tall ganget med en tidpotens opphøyd i en eksponent n. Tallet a kan ikke være a som helst. Det må være større eller lik 1. Og det må være mindre enn 10. Så a må altså være større eller lik 1, og det må være mindre enn 10. Det kan altså ikke være 10, men det må være mindre enn 10, og det kan være da 1. Og større enn 1. La oss se på et vanlig tall. For eksempel tallet 2357. Dette tallet er ikke på standardform. Hvis vi skal gjøre det om til standardform, så vil vi at det skal være på den formen som vi akkurat har sett på. 2357 er for stort. Hvis vi plasserer komma på et litt lurt sted her, altså mellom 2-tallet og 3-tallet, sånn at vi får 2,357 i stedet for. Altså, vi setter komma her, slik at dette tallet blir 2,357. For at 2,357 skal bli likt det tallet vi begynte med, så må vi gange det med 1000. Og 1000, det er 10 i tredje. Så 2,357 ganget med 10 i tredje, det er 2357. På denne måten så har vi gjort om dette tallet, 2357, til standardform. Og nå ser vi kanskje hvorfor det er 10 potenser vi bruker til dette her. Og det har med tallsystemet vårt, at hver posisjon er en 10 potens. 1 i plassen, 10 i plassen, 100 i plassen, 1000 i plassen, og så videre. Så ved å sette komma på riktig sted og gange opp med riktig 10 potens, så får vi da altså tallet på standardform. Dette kan vi også gjøre med små tall. La oss se på et annet tall. 0,0017. 0,0017. Dette gjort om til standardform. Nå må vi finne et eller annet sted å sette komma, slik at tallet blir mellom 1 og 10. Og da må vi sette komma mellom 1 og 7. Her sånn. Så 1,7. Men 1,7 er jo mye større enn 0,0017. Så for å få dette til å bli korrekt, så må vi gange med 10 opphøyd i minus tredje, som da er en tusendel. Da flytter vi komma 1, 2, 3 plasser til høyre. Så 1,7 ganger 10 opphøyd i minus 3 er det samme som 0,0017. Så på denne måten så kan vi da gå begge veier og gjøre om veldig store tall og veldig små tall om til standardform.